fotball i år. De siste opplysningene fra Heysel stadion i Brussel går ut på at 35 personer har omkommet i samband med Europacup-finalen for serievinnere mellom Liverpool og det italienske laget Juventus. Opptøyene begynte da Liverpool-tilhengerne klarte å rive ned et 3 meter høyt gjerde som skilte tilhengerne av de to lagene på tribunene og invaderte den delen av tribunen der italienerne hørte til.